bevepnet gjerningsmenn I drift, slik at alle var klar over det. Og jeg så på motsatt side av gata, der sto utrykningsleder fra brandvesenet, Bjørn Arnesen. Han sto helt alene der, for trykket fra bomba hadde ødelagt portene på hovedbrandstasjonen som ligger der, så de kom ikke ut med sitt eget materiell. Utrolig. Det var utrolig, altså. Det var regjeringskvartalet. Bombe på regjeringskvartalet. Ikke her? Nei. Å, shit! Det fra regjeringskvartalet. Han stod helt alene der, for trykket fra bomba hadde ødelagt portene på hovedbrandstasjonen som ligger der, så de kom ikke ut med sitt... Utrolig. Det var utrolig, altså. Det var regjeringskvartalet. Bombe på regjeringskvartalet. Ikke her? Nei. Å, shit! Det fra regjeringskvartalet. Trykket fra bomba hadde ødelagt portene på hovedbrandstasjonen som ligger der, så de kom ikke ut med sitt... Ja.